From the makers of Inge's Utrykningslag comes a new film experience in terror. So terrifying, so horrific, you'll never want to see another film again. You have not experienced true horror until you have seen Pelle og Pluffen, The Final Battle. Kom igjen da! Å, ta deg, Pelle! Fy faen! Jeg skal klare deg med sitt 200! Da, din utgave av meg! Stopp med sitt 200 og blir av meg, Pelle! Jeg skal stoppe med meg av meg! Sitt deg, sitt 200 og blir av meg! Jeg skal klare deg med sitt 200 og blir av meg! Sumpel, Pelle! Helvete! Det er et stinkende homofil! Jeg skal aldri komme ut av skapet, Pelle! Jeg skal aldri komme ut av skapet! Papp og Lena, du! Hæ? Papp og Lena! Faen, ass! Kom deg inn i skapet igjen, nå!